Da det over på den type potet vi kanskje kjenner best til. Det kokte poteter. Dette her finnes i mange forskjellige varianter. Vi skal vise tre av de vanligste her nå. Den aller vanligste, det jo den tradisjonelle kokte poteten. Det vann med godt med salt i. Vi skal koke potetene med skall. Og da krever det mye salt for at vi skal få en god smak på det. I med potetene. Koke opp. Det som viktig her når vi koker poteter, det at man bruker lokk. Det på grunn av at det går fortere, man sparer mye mer energi, og man bevarer mye mer væske i kjelen, som gjør at det går mye mer effektivt enn hvis du ikke hadde hatt på lokk. Litt avhengig av størrelsen på potetene, og om det melete poteter eller faste poteter, så varierer koketiden. Faste poteter trenger ca. en halvtime koketid. Hvis det en sånn normal potetsize, det mindre, så krever det selvfølgelig litt mindre. Bruker du en melen potet, som for eksempel mandelpotet, så skal de bare komme opp til kokepunktet, og så settes på lokk, så skal de omtrent bare trekke seg ferdig på ca. 20 minutter. De skal ikke koke, for da går de i oppløsning med en gang. Nummer to som vi kan gjøre med potet, det dampa poteter. Det kan gjøres på to måter. Nå skal vi gjøre det med skall. Fremgangsmåten jo egentlig liksom kokte potet, bare at vi bruker veldig lite væske. Det skal ikke dekkes med vann, det skal kun bruke dampen som gjør jobben her. Dette her kan man også bruke ovn på. I moderne kjøkken i dag så har man noen konveksjonovner som har egne dampprogrammer. Da kan man dampe det der. Eller vi gjør det på gamlemåten som vi skal vise her nå. Det så enkelt og greit som at man har poteter i en kjele med litt vann i. Vi salter naturlig nok her også. Men her trenger man ikke nødvendigvis så mye salt, for der kan man også tilsette litt salt etterpå hvis man velger å vende potetene i litt olje for eksempel for å få en litt annen smak på det. Og da kan man også tilsette salt og pepper da. Og her igjen det jo veldig så viktig med lokk. Har man ikke lokk på det her, så det tørrkokt på 3 minutter, og det jo ikke ønskelig. Det også viktig å følge med her hele tiden, for selv om vi har på lokk, så forsvinner jo en del væske. Så man må hele tiden ta en liten titt, sørge for at det hele tiden væske her, sånn at den ikke koker tørr. Det veldig viktig. Sist, men ikke minst, så har vi jo, dette blir jo en type glasert potet. Veldig vanlig potet jo persillepotet. Her tar vi rett og slett poteter som skrelte. Vi damper de i vann. Det også skjer under lokk. Nå har vi juksa litt og fordampa de, sånn at dere skal slippe å se på meg i en halvtime før det blir ferdig. Det det ingen som vil. Sørg for at det får et godt oppkok, og dette her skal dampe hele veien. Samme som du damper potetene, pass på at det ikke tørrkoker, for da ender man opp med et feil resultat, som gjør at man må gjøre alt på nytt. Da potetene ferdig. Det vi gjør nå, så heller vi av litt av væsken, for vi ønsker ikke å ha alt for mye vann i panna. Så da heller vi av mesteparten av væsken. Kan la litt i bittegrann vann være igjen. Bare bittelitt grann. Og så tilsetter vi smør. Da kan man velge om man bruker salta eller usalta. Det spørs jo hva man vant til og hva man liker best selv. Vi bruker salta smør, for da kan man bruke litt mindre salt når vi skal krydre de helt til slutt. Da det å sørge for at smøret smelter, og poteten skal da vendes godt i smøret. Og rett før servering så skal vi da tilsette litt finhakket persille. Får en veldig god smak på potetene når du får vente godt i smør. Kan jeg få låne den litt, Alex? Ja. Takk. Da de kokte potetene også ferdige. De har stått og
kokt litt på en plate bak her. Og de dampa potetene også ferdige. De jo mer eller mindre samme produktet. Forskjellen jo da at man koker jo potetene. De jo kokt i masse salt. De dampa har ikke det, så da kan vi gjerne tilsette litt salt etterpå. Og ønsker man, så kan man også vende de inn i litt olje av noe slag. Olivenolje eller rapsolje for den saks skyld. Litt persille, skal vi ha oppi det kanskje? Ja. Persillepotet, det en veldig klassisk potet. Og det veldig godt. Det blir veldig mye brukt til det meste egentlig, men vi bruker det veldig mye til fisk for eksempel. Så det til kokt fisk eller stekt fisk for den saks skyld også, men en kokt torsk med persillepotet og en god smørsaus, det slår aldri feil. Sånn ser de ut.